Halleluja. Jo, velkommen til husmøte. Herre Jesus gode, legger seg stundet under mektige hendur, be til om at styrke oss mitt i året. Takk at det er inderlig for det fullgjørte verset, Herre, du gjør det for oss. Takk for at du har gjort den samme gjør det til evige tøyer. Og takk at du, som vi får høre i kveld, at du gjekst inn, ikke ved blåen av bukken og kolven, men ved den egna blåen, inn ut til aller høyligste og vann okken, evige låsten. Takk, Herre, at hver øyne okken var urokna over her, men til vi trygg at vi applikerer det, eller virkja det i våra liv, sånn at det blir okkara, at vi trygg at du døy for just okken, just meg og just til. Jeg så løs når virkar til blå i okken. Takk for, Herre, at du gjør det en evig en sottmale, og at vi utrunner til vi er tryggva til å halde okken til tøyen, halde ut i trunnet, at her er vi trygg, og ånden kan rikje okken ut håndfeirsin, som det sier, ikke utan til at vi er sløsasleis, eller avnokta til, eller ikke vilja tryggva mer, men vilja vil være tøyne, han som vil tryggva vil være tøyn, han får lov til å være tøyn. Som du sier, Øystein, at alt det som feiren gjør mer skal komme til møyn, og han som kommer til møyn vil alls ikke rekka borster. Takk for det, Herre Jesus, og takk for det at enn er nøye tøy, enn er to å finne, enn kunne vi bære året fram, og bid om i kveld at de som lurstettes ned møtene må være styrst, de som tryggva til må være styrst, og skulle nekka lursta som ikke tror, Herre, at troar saie må være så i hans eller hennes hjärsta, og vi kommer til å feste sitt hjertans og alida til og vende seg til tøyen, Herre Jesus. Det ber jeg om i Jesu navn. Amen. Ja. Takk og lov. Kveld at jeg tås om nekka som man alltid mørda minni er opptidsen av, til Jesu blå, lamsens blå. Vi vet at det er fra Bibelen at ta i god frelste jødene ut ur tralldømmen og Egyptalandet, ta finket der det sørste tegnet der skulle, eller først det sørste tinget god bei til å gjøre til å offre, eller slakta, drepa, og et lamp, det skulle være så gammalt, og det skulle være mange bestemt lyda lest og annat vårsta, men det skulle smyrja blåi av lampen av dorastaven, eller dorastaven og så iveledjaren, og ta i så dess ånden før i jøkken Egyptaland, ta i han så blåi, så skulle han leipa teg. Her har vi et år Passover og en skund som jeg har tøyt som omleip, Herren leip teg, ja. Hvis vi færer til så i 45 gamla testamentet, Exodus 12, vers 13, Exodus 12, 13, her sier Herren såløsene og i her tar han bøydømmen hva det skulle gjøre. Og blåi skal være tjatikken til å tekin av husen her til dere. Og ta i suttje blåi, vil leipa tikkun, og plavan skal ikkje være iver tikkun til at øya tikkun, ta i slag i Egyptaland. Og løndardømmen vært han at lampe døye fire teg. Og så minnes vi ta Jesus stod fram, og han skal døypast av Johannes døypare. Så det første år Johannes døypare sier, han pøykar etter henne og sier, «Så Guds lampe, som teker bostur sind heimsins». Johannes 8:29. «Så Guds lampe, som teker bostur sind heimsins». Og det var det som Jesus kom til var at være et offerlamp. Han skulle offre seg sjølvan for jokken. Og
Det og 3 ting og i evangelien som vi ofte har talt om og hukte på at det stand i 4 Korint 15 at Kristus døde for syndrokkere etter skriften, at han var griven, og at han røys opp at du 3 det etter skriften. Men det tar vi lese årene etter skriften, så omfattet det alle skriftene. Det var Kristus døde for syndrokkere, og vi vet at han er Guds lamp, og her det også en blaue som en tøyende lier. Det vil si at det ikke bare degen, men det også en blaue som skulle applikeres eller brukes, offres. Og i Jesu føre var det så til at han gikk inn, vi leser det i Hebreerbrevene for å lese det i kveld, han gikk inn ut det aller høyligste i himmelen, som høvesprester, okkara høvesprester, vis hun en egna blaue. Og i Gamla testamentet var det sånn at høvespresten fører inn, det var noe som kallet sottargerar dævurin. Høvespresten skulle dettast i sin høvesprestaklæger. Aaron var den første. Og at lydalest lamp skulle offrast, og blaue skulle køyrast og uilett, og han skulle så genge inn ut det aller høyligste til at det her sottmalørskene, og hedla blaue av sottmalørskene, til det som Jesus gjør det vi søgnen blaue ut i aller høyligste i himmelen. Da han gikk inn her og vann og en evig løsning. La oss lese Leviticus 16:11. Leviticus 16:11. Leviticus 16:11 til at kjøtsins liv i blauen, og jeg har givet tikkum te oppå altare, til at gjøre en sottarger fire tikkara saler, til at det blaue som gjør en sottarger fire salene. Så i Gamla testamentet brukte Gud såles nær blaue av lydale som veggrunn, kolvun og øron, kvøyon, og gøytun og tøyn. Og det var alt symbol, eller en avmynd av til endelige offren som Jesu blaue. Men han har givet dem en blaue, at gjøre en sottar gjør for å ta saler, og det skulle offres på alt der, ja. Så som det var her i Gamla testamentet, hvis vi nå hittar på Hebreerbrevet 9:22, Hebreerbrevet 9:22, Øysene. Halleluja. Hebreerbrevet 9:22, til å søge 295 i Nye testamentet. Og når alle ting vera vi lauene rønska vi blaue, og utan uthedling av blaue finst ungen ettergjeving. Ettergjeving til det enska remission, til å gjeva etter en skuld, til å stryke ut en skuld. Og i hesum føren det så okkara syndaskuld. Så hetta hongur saman við tøy sum vi læsa her i Leviticus 16:11 og til blaue som gjør en sottarger. Det vil si at blaue skulle uthedlast, og Jesu føre var det til at han hekka krossen og han blødde her. Men han sa blaue var ikke verande å gjøre til at han røys oppatter, så fører han inn i himmelen, og han fører visen blaue. Det vil si at blaue har så vært samlet opp av øynglun eller øron eller til at ut i evige her det til. Men Jesus gikk altså inn visen blaue og offret her opp. Halleluja. Jesus Kristus nå okkara høvesprester for gode. Vi her i Hebreerbrevet 9. Lat oss lese Hebreerbrevet 9:6. Her som han tåsar høvesprestertjenestene i Gamla testamentet, ja. Og inn i hitt anna, det vil si hitt anna rum i tabernaklen eller tempelen, for høvespresteren ansamadler øyna for hvert år. Ikke utan blau, som han offrer for seg sjálvan og for vilfæringar folksins.
I gamla testamentet måtte de offra for seg sjálvar òsne, men Jesus offra ikke for seg sjálvan. Han offra sitt blod for okkon, til han var syndafrugur. Og krossen ble okra synd lagt av han, men han ble omgående til en syndare, han ble syndberaren. Han bær okra synd bostur, så som Johannes sier, så i Guds lampe som tekker bostur synd heimsins. Halleluja. Hvis jeg nå sørger på vers 11 òsne, men ta i Kristus var kommet som høvesprestor av kommande gåen tinkun, vi øynun miklare og fullkomnare tabernakle, ikkje gjørt vi hånden, det vil sija, ikkje av hesson bygningi. Og heldur vi blaunen av gøydun og kolvun, men vi sunnen egna blaue, gjekk han ta inn øynafer ut ta høylega stegi, hevande vunne evige endurløsning fyrir okkun. Tog at blaui av tarvun og av gøydun og øskunar av kvuju, som slett av hinnar eurøynu, halgar til skurganen av kjøtnun, for mykje møyra skal ta blau Krists, som i jøgn evige andan offra seg sjálvan utan blett til Guds, rønska tykkara samvinsku fra deiun verskun til at tjene hinn livande gode. Ja. Jesus Jack som sutjer i vers 12, eller som sutjer i vers 11, han var kommet som høvesprester av kommande gåen tinken. Jesus er okkar høvesprester nu, og Nya testamentet. Og han offra han offra ikkje blod av gøydun og kolvun, vers 12, men han gikk inn ved sin egna blod. Øynafer, ikkje øynafer året, men det vil si øynafer for atler, bare øynafer, han gjør det okkant i atter. Og i det høylige steget, hevande vunni evige endurløst fyrir okkon. Hevande vunni, det setter det i tatui, til han vant av krossen. Og krossen sier det er fullgjørst, sier han at det er fullgjørst. Da. Her var det sikra, her sikra han. Det her har han offra seg. Og bor i okra sinter, og offre var gjørst, men så fører han nyer og hjertegjerrerne, og røys opp at det er 3 degi, og før så, ta han røys opp, ta møtte han Marie i Ørstagæren, og han sier vi han, nem ikkje vimme, til at er i enn ikkje stigen opp til fægers munns og fægers tikkara, Guds munns og Guds tikkara. Det vil si at her var han akkurat risen opp, men så 17 kvalitet kommer han tiltara, og det første han sier til at han blir Thomas nema visse. Her kunne der nema vi han, til at åpenbart hei han tar tøymanar i middelen her, veri i himmelen, visen blau, og vær så kom nyratter til torra. Så er det ut som. Ja. Lad oss hitje på Exodus 30 og 20. Exodus 30 og 20. Det er 713 i Gamla testamentet. Og Aron skal gjøre en sottargjer oppi hodnen av tøy, og alt der altså, øyna fyrir åre, vi blaue sottargjera syndoffersins. Øyna fyrir åre skal han gjøre sottargjer oppi av tøy, utdrøkken attertikkara, til herren ha høylagt. Aron, altså som var fyrst i høvesprestor, gjørte vi blaue sottar gjera syndoffersins. Det vil si at det var syndoffer, men det var blaue ur to syndofferen som skulle brukast til nekka avvist. Det var blaue som skulle offrast oppi altaren, og det var det offre Gud ville sutja. Og det kallast altså sottar gjera dævurin. Ja. Vi søtja òsne i Leviticus 16:34. Vi der på her, vi får lukka fram Leviticus 16:34. Det er 755. Og hetta skal vera til kun evigt verandi avsetting, at gjera sottargjer fyrir bøtten Israels, fyrir allar tørra synder, øyna fyrir åre. Og han gjør det ønsk Herren bei Moses. Hatta var det Gamla testamentet.
og det var høvesprester og levitiske prester ta som tanto. Men nu det så vid okkara prester Herren Jesus Kristus. Vi fer nå att fram til Hebreerbrevet her som det har vært flere fer, og hittar på Hebreerbrevet 5:4. Til 204 i Nya Testamentet. Kristus vil her samanboren vi Aaron, høvesprest. Og ongen tekur seg sjåven henda høyur, men han som kallar av gode, ons og Aaron vær. God kallar i Aaron, Moses og Aaron. Aaron skulle være presteren, blev så høvespresteren, så sinner hans skulle salvas til at henne i prestsembetten. Og så han blev det at han levitiske atten, alle tar som var sine Levi, tar gjørdes levitaprester, og tanto i tabernaklen og i templen. Det vil si at Jesus altså en høvesprester og var kallet av ons og Aaron vær. Vi i vers 5. Således dørmet i øyne Kristus ikke seg sjálvan å være gjørt til høvesprest, men han, og sier vi han, to soner min, og i det har vi gitt det. Det vil si at nå det soner Guds som okker høvesprester. Halleluja. Ja. Vi får av å gjøre. Jesu Kristi blå rønser okkon fra allar sint. Vi tar lise her at blåe var det som skulle gjøre sottar gjer, og rønsa, og ta blåe var offra, så var det for alt det folk som boja i utanfor tempelet, og som tro, ja, som var Guds folk, de boja etter tog at høvespresten skulle gjøre etter her torra vekkene. Nå har Jesus gjort etter her, han offra sitt egna blå okkara vekkene, men det skal prætikast, og det skal tryggvast også. Vi Guds folk og Guds bøten, vi tryggv av Jesus, og av hans offer, hans deia og gravlegging og opprørsen, men så sannelig øysni av hans blå. Vi hittar på 1. Johannes 8:6, til 318 i Nya Testamentet. Men om vi ganger i ljøsenen, og han i ljøsenen, så har vi samfellet hver vi annan, og blå Jesu Krist, sonar hansara, rønsar okkon fra allare sint. Rønsar. Blå Jesu Krist, sonar hansara, rønsar okkon fra allare sint. Du som tryggvande, du som høyres i år, skriva det djupt ut i hjertet, og leta det være lukka som innerliga uttunning. Vi leser ikke Judas om okkara mest høyla og trygg, va? Lät Jesu offer, lät hans blå være her inni ut i innaste og mest høyla kameren og uttunning trygg, at du minner det sjåvan også at Jesus hever offra seg sjålvan og sitt blå til bor inn i himmelen og til å være for te. Det således som jeg langt har sagt, at det vil virke eller applikere vi trygg. I Gamla testamentet leser jeg om til at blåa skulle slettast av ved en vond eller en usopp, ja, avfaltje. Nu skal blåa være slett av okkon og i andan, men til tar vi tava trud, tar vi tryggvat. Som det stender i Romarbrevene 3:25 om Jesus Kristus, her stender sånn han hever god sett fram at vi en firebøting, men så stender det og i djøgnen trygg av blåhansara. Altså Jesus enda firebøtingen, men ta vi okkara og i djøgnen trygg og enta av blåhansara. Vi tryggva tog at Jesu blå det som offra, og det offre fullkommet. Det var gode toknande. Og i Gamla testamentet leser vi om det i Mosebøkene at ta i høvespresten for inn øyne frem året. At ta hei han et band om høyre bøyn, og han i bjødler hengande i kyrstelen og kjøsser, bjødler og puter, og tar hørt og han så færre gengande. Det var så høyla stund, at hvis offre ikke var løyta lest, og akkurat så som god til fireskriva, så døg høvespresteren, og så hadde det et band om bøyn i ånden,
så tar kunde hala han utafter. Så det var bare høvespresteren som var halvgaver og salvaver som kunne genge inn i det aller høyligste. Ja? Det vil si at hvis offer ikke var lydalest, hvis det var et lamp som hei blett eller hei lyd i ossar, hvis God ikke gavtog lampe og blåsoffere, så døg høvespresteren. Men Jesus gikk inn vid sin egna blåe. Syndafruer. Hei liv var syndafrutt lamp, syndafrutt liv, man jeg. Og tar funnet unga synd i honom. Pilatus, ta han skulle, at det avhøyre han sa vittnesbord var, jeg finner unga synd i som mannen. Og for Petrus brev 2:24 sier at han gjør det unga synd, og jeg heldig var misgjør funnet i honom. Ja? Men okkara synd ble løgt av han, og han gjør det sånn bæreren av okkara synd. Dette kan hitje oss på åpenberingen 8:5, og endamålet visen her i kveld til som jeg har sagt, at styrke okkon, og okkara trygg, minn okkon også, hva det vi trygg, og hva det vi øya. Jesus hever offra seg sjálvan, og sutt blå, og i himmelen, her det enn. Åpenberingen 8:5, og fra Jesus Kristi, som i trofasta vittne, og en fromgjøtni av tommen deio, og prinsur konga gjeraren honom som elskar i okkon, og tvau okkon fra okkara syndun, og i sunnen egna blaue. Han tvau okkon fra okkara syndun, og i sunnen egna blaue, som vi løser i Janne, at blau Jesu Krist, sånne hans rønsar okkon fra allar synd, han er jo två okkon i sunnen egna blaue. Kvært det han er två, okkara synder. Rønsar okkon fra allar synd, altså allar synd. Og let det være størst for okkon, og suttja det hvordan størst det og omgang til let det falma eller kvamast, hvordan dyrabart det hvordan størst, og hvordan fatøk og neierslivet at du være utan at vi åtte Jesus. Så det til at Jesus ble talar. Det suttja vi i Hebreerbrevnen. Eins og Kain drap Abel, og så sier Gud vi Kain at blau brauer tuns råbar til mun fra hjørene, og ta blau krav til hevnd, at hevnd skulle utinnast ivet han som er drip i Abel. Det var Kain. Men nu leser vi i Hebreerbrevnen at Jesu blau talar øysene. Hva talar det om? Det talar om det at Jesus deier, og han var syndafruer. God hygger av Jesu blau. Han ser alt hans syndafruja, feilafruja, fullkomna liv. Og han vil mynter av hvordan Jesus døy her av forbannelsestrænen. Her han ble gjort til banning, og akkurat synd var lagt av han. Men nu Jesu blau slett av okken. Det talar om Jesus av okkona. Det vil si, Jesu blau, da det slett av åkon, så talar det om Jesus, tog vi ratthusgjørd vi hans blau og vaska i. Hebreerbrev 12:24, og så i og til Jesus, middelgång og mann hins nudja sottmala, og til aslettingar blaue, som talar betre ting enn te av Abele. Aslettingar blaue, til Jesu blau. Og til at det øyder aslettingar blaue, til tog at i Gamla testamentet som vi løser, det stender i Exodus 24 og 25, det 25 det ja, at har god gjør det sattmala vi følte, så var det vi årene, til å si lauarthalven som Moses sier tidlig om han av fjallene, og tar slatra og tarvar, og slett og blau av alt følte. Og så gjør det god sattmala vi det i sin åre, og vi blauen, og det blir slett av det. Sånn det, da vi kommer til Jesus og trygg av han, så vil vi et avslett ved hans blaue, og Jesu blau, det talar for gode. Vi sørger at her, hvis vi færer til 4 Petrus brev 8:2, altså i 390.
Utvalder etter fyrirvitan Guds fægir, og gjøknen halgan av andanon, til lydnes og avsletting av blod Jesu Kristus. Altså vi utvald etter fyrirvitan Guds, og gjøknen halgan av andanon, til anden til byggvo i okken, så til halgar okken òsne, men til årsaka av til vi vaska i Jesu blod, at anden kan teka byggvo i okken. Men så vil vi òsne avslett av blod Jesu Kristus. Det vil slett okken, altså andliga tala, så vi avslett vi Jesu blod til slett okkara hødd, okkara. Jeg blir bare av tåsar òsne om at vi har det okkara hjärsta, og det talar, også om det talar for gode fægir, og det som det talar om til Jesus syndafria liv, og hans offer som gjørst, okkara vegna, det merker til at det pjørst ikke offra gjerast det træt. Vi skilda god i ikke, tar vi under Jesu blåe, til skulden golden, synden rønska, og vi fri. Halleluja. Ja. Vi også leiskjøpt vi Jesu døyra bæra blåe. Vi færa til 4 Petrus brev. Legg merke til, ta i Guds år tås om Jesu blå, så det døyra barst. Det ikke nekv ting i Guds år som Guds år kallar døyra bær, precious i King James ensko. Men det kallar Jesu blå for døyra bæra blå Krist, til at det durst. Det stender òsne og 4 Korintier 3 at vi durst kjepter. Det altså vi kjept vi Jesu blå, ja. 4 Peter 8 fra Seijan. Og om de kallar av fægeren, som utan personsmetan dømer etter verste kvarsmans, ta feres tøyene av tikkara utleggt her og i øtta. Vi tar til vita, at det ikke var leiskjefte vi forgangelien luton, så som silver og gudle fra tikkara fafongt og etfer, som var møttidgen vi sier fra tikkara fedron, men vi døyra bæra blåe Krist, som av en lampe, utan lyte og utan blett. Sørst du, han Guds lamp. Utan lyte, og ikke løtt av honom, utan blett, det vil si han har ungan blett. Lampen skulle være perfekt, altså. Og den perfeksjonen her, den fullkommen løgjen talar om syndafri løyga. Og Jesus var nemlig syndafruer. Vi her i 4 Petrus brev, hvis vi færer til 4 Petrus brev, ja, det stender her i kapittel 2, vers 21. Til enda her til vør til kattleier, er til Kristus òsne løy fyrir okkon, og etterlete okkon og fyrir døme, fyrir til skulle du fylgja hans fautafeton, som gjør det ånga synd, ikke heldur vær svig funne og i hans munne. Sart han gjør det ånga synd, han syndafruer. Det er det som som er en lampe utan lyti og utan blett. Det er det blåe som talar, som Jesus blødde ut, eller var uthelt, kan man si, jeg vet ikke, var uthelt, og men det ble samlet opp, og det ble båret inn ut til aller høyligste i himmelen. Uthelt her, hvis du samarbeider til i gamle testamentet, som var det som høvdspresten gjør det, så det er mynden Guds ord gjever okken, at Jesus gikk inn til aller høyligste, og vi leser om, jeg halte det kapittel 11 i åpenberingen om tabernakel, Guds og himmelen. Så Gud hever tabernakel i himmelen, og det vil si en kjaldhalgedom, en halgedom, så snart. Og òsne ta i Moses skulle gjøre tabernaklet, så sier Gud vi han, såg til at du gjerst alt etter tog minstren eller firemyndene som var vust her av fjallene. Det er altså Gud vust i honom en avmynd, eller av til sanna, det er stender òsne i Guds året, av til sanna, det er altså det et satt tabernakel. Og til her og Kristus gikk inn, til ut i evige og i himmelen, viser egna blåe. Apostlarna gjerningar 20:28. Her leser vi Apostlarna gjerningar 20:28.
Det er 791. Djevet du gater tykkun sjálvar og alt det fylgje, som halde anden hever gjørst tykkun til omsjønarmenn iver, føa kyrkju Guds, legg mest til Guds, som han hver, God, hever kjept vid sin egna blaue. Hever God kjept okkur vid sin egna blaue? Ja. Han som kjept okkur vid sin blaue var Jesus. Men hvorst du ikke at han er god? Han er god. Han er andre personer utry øyntene. Så er han lykka nek god som god fægir er god. Halleluja. God er god fægiren, soneren og halvtje anden. Han har kjept okkur vid sin egna blaue. Kjept okkur. Leis kjept okkur og kjept okkur. Og fyrir okkur ikke tror ikke at okkur lesa det. Det er alltid godt å lese Guds ord. Suttja det ved okkur egnu eion. Suttja det, hitju på det, og lesa det, og høyra det, og minnas det, og elska det. Og så er 220. Fyrir okkur ikke tror ikke. Tid er kjepter fyrir døyran prus. Vær ikkje tænarar manna. Tid er kjepter fyrir døyran prus. Vær ikkje tænarar manna. Ye are bought at a price. Be ye not the servants of men. Kjepter for døyran prus. Ja, til han prusen er Jesu blå, hvis vi samarbeider vi 4 Peter 8, 16, 18, 19. Til han prusen vi det kjept for. Eller vi. Vid øya vi endurløysing vi egna blaue Krists. Vi endurløysing. Vi fer atter til Hebreabrev 9. Det er ikke ønske vi leser til. Jeg vil si at det neka vers i Nye Testamentet, eller Bibelen i atlare, som gledast for, så det Hebreabrev 9, 11-14. Det er simpelthen så størst av vite at Kristus gingen øyna for atlar inn vi søgnon egna blaue og hever vunnet mer enn evige løsjen. Så stod til tryggven han vil at det skal standa ui. Og jeg kan ikke halda til at jeg kan komme til det trunna og være lest om det og bli interessert av i øren ting og kanskje vikast borster fra vevn gledebåskaperins. Men jeg tror at jeg øyne for jeg tro, så er det evige tryggur. Nei, jeg må råkne hetta så dyra barst, som jeg også vil, og gjøre, og det må vi død, at til hetta vi gjotta, og til hetta vi halda fast vi, og det skal ikke kappast vi til, eller høtta til, eller det skal ikke elskast lykka negt som til. Ikke en gang bankabøgjen. Harsk. Sier vi tar som øyne nekva penger, og så gjør det. Det vi må ikke elska nekva mer enn vi elskar Jesus. Hebreabrev 9 fra 11. Men ta i Kristus var kommen som høvesprestor av kommande gavun tingun, vi øynun miklari og fullkomnare tabernakle. Ikke gjørt vi hånden, det vil sija, ikke av hessen bygningi. Ikke av hessen bygningi merker, ikke av hessen jæriska, hessen fysiska her nirri, ja. Oi helde vi blaunen av goidun og kolvun, men vi sunnun egna blaue kan ta inn øynafer og det høylega stegi, hevande vunne evige endurløsjen fyrir okkun. Han vanda fyrir okkun. Tui at blaue av tarvun og av goidun og øskunar av kvuju, som slett og hinnar øyrane, så er det slett og avslettingar blaue minst til, det vil være slett og skurgar til eller halgar til skurgan av kjøten. Det skurga i kjøtet i Gamla testamentet. Ja, det var alt av verre kvalitet. Hvor mykje meira enn det altså, skal ta blau Krists, som i jøgn evige andan, offra i seg sjálvan. Ikke nekka djaur, ikke blau i nekka djaure, men offra i seg sjálvan utan blett, legg mest til, utan blett. Vi løser til 4 Peter 8, 16 og 18, 19 i Janne, at som et lamp utan blett, utan lyte, ja? Utan blett til godstavelse syndafruer, rønska dikra samvisku fra deg verskun til at tænin livande gode. Hvordan kan det rønska okra samvisku til vi vita hvordan fullkomme
og hvordan høylagt det er Guds egna blod, som vi løser her i Apostlene gjerningen 20-28 Janne. Fylgje Guds som han har kjøpt seg vid sin egna blod. Jesus har kjøpt okken, og Jesus god, har kjøpt okken vid sin egna blod, ja. Så du kjøptur. Og til vi at høyre her og trygg hva du tekka vitt, og tekka vi Jesus, og luita fast, fullt og fast, og at det her, at dette var just fyrir til, det var fyrir okken ødel, men til og de som trygg hva ta det høyre da, og tekka møte du, som får lot ut du, som det stender i Markus 16, færre og prater seg gledebåskapen for atlenskapningen. Han og tror kvarjon gledebåskapen, og være døpter skal være frelstur. Det vil si at det de som trykker du, og takker med til Jesus. Og som vi løser oss om i Bønte Johanne og i Romerbrevene 3:25, at det jo jøkken trygg av blåhansere, at det alt, vi sett sving i våra liv, kraften i Jesu blod. Kolossebrev i 8:14. Kolossebrev i 8:14. Det 7:2. Og i kvarjen vil hava endurløysing og i jøgnun blåhansere, enn ta fyrirgjeving syndana. Det vil si vi har endurløysing, det vil si blod endurfruja, sette fruja attura, og jøgnun blåhansere, og vi har fyrirgjeving syndana, til også jøgnun blåhansere. Det Jesu blå vaskar okkon, det talar om Jesu liv og ratthuse, og det fyrirgjeving og det rønsan og det. Halleluja. Blå Jesu Krist, sonar hansara, rønsar okkon fra allar synd. Allar synd. Halleluja. Og vi kunne ikke forveksla deia vi blå, og blå vi deia, og alt det bare alt loika. Så tingene flattast saman, og de knytast til hverst anna, men da Guds ord sier blå, så det blå. Og da Guds ord sier deie, så det deie. Upprøst, så det upprøst. Guds ord mener akkurat det som det sier, og det sånn vi skulle takka det. Vi døya etgångt inn i hitt høyligasta. Vi da hørste at Jesus tjekk inn i hitt høyligasta i sin egna blåe. Og i Hebreabrevet 29 leser vi til at vi døya etgångt. Vi treste. Det vil si at det altså å fære framfor god feir i bøen. Vi dirver stendet da. Hebreabrevet 29. Ta vi tog nu brøver hava dirve a genge inn i hitt høyligasta vi Jesu blåe. Vi genge inn i hitt høyligasta vi Jesu blåe. Til årsak av tog vi vite at Jesu blå her. Det var til offre god boja i etter. Jesus har kjøpt meg, han har vasket meg, fyrirgivet meg. Nå jeg Guds elskede baden. Guds adopterede baden og Jesus. Jeg kan komme fram for han vi dirve, ja. Jeg blir ikke skammas eller at du være benjen. Nei, jeg Guds elskede baden. Hvor gjør det? Vi nødjon og livande veie, som han hever innvoja fyrir okkon, og jøgnum forhenge, det vil si hans kjøtt. Kjøtt hans ha? Det vil si hans deia. Det kan som ta i forhenge skratna i tvåst, så var nødje sottmalen komen, men her stendet det at det vil si kjøtt hans til at han hekk jo her av krossen og offrer seg sjølvan. Ja. Hebreabrevet 13:12 lærer at vi drar halga vi Jesu blåe. Hebreabrevet 13:12. Hvers vegna Jesus øysne til tess at han måtte halga falske vi sunn egna blåe løy utanfor postre. Det vil si Jesu blåe hever øysne halga okkon. Og hvordan hongur det saman? Ja, men til årsak av tog hvers blå det til årsak av tog at det er Guds blå.
og til helt av okkon, til vask okkon, så at, halleluja, til halga okkon. Jesu blod, og videre avslett vidt du, ta talar, for god feir, ta talar om Jesu liv, ta minner god av Jesus syndafria liv, og så hev det her at vaska okra synd burstur. Så vi standa høylav, luita leis, og au at finnelig framme for gode. Det alt årsak av det som Jesus gjørst. Og til okkara pastor bæra til at luita at og halda av fram at tryggva at det og ikke anna. Til at halda av fram i trunne. Det er ikke at gjerast betre og betre ved at bergast vi seg sjálvan og alt det. Det godt nok en pastor av halganne og til daglig utlivingen av det. Men gavan og essensen utrunne at det som Jesus gjør for okkon. Og okkara a genga luive vi Jesus. At halde i hans hånd og kom atter til hans og leta han vaska okkon. Leta hans blå vaska okkon. Hvis vi nå leser oss Leviticus 8:30. Leviticus 8:30. 8, vers 30 til 704 i Gamla testamentet. Her leser vi til blåe av djauren som det offra og halka av Østene, Aaron og prestanar. Og Moses tog av salvingaroljene og av blåen som var oppi altaren og slette til oppå Aaron, og på klær hansara, og på siner hansara, og på klærne til sonen hansara vi honom, og halka i Aaron, og klær hansara, og siner hansara, og klærne til honom, klærne til sonen hansara vi honom. Hva var det som halka i? Salvingaroljan og blåe. Blåe vaskar, salvingaroljan symbolet på at ta kommer anden og bor her. Ta videre vaskar Jesu blåe, så vi fullkomlig røyn, og Guds ande kommer så attanåt her, iver til, han fettler iver til som vaskar Jesu blåe, til jeg tar det rønsa. Tui det således at attanåt Golgata kommer kvudsunnan. Attanåt påske kom kvudsunnan, til Jesu blå var offra, og ta til hei vaska lærersvannene, ta var det nasta som kunne hente til at halvtje anden kunne teka byggvidømen. Tog at synden var sauna. Ja. Vid øya værande sottmala vi god og Jesu blåe. Værande sottmala. Hebreerbrevet 13:20. Hebreerbrevet 13:20. Og så er 304 i Nya testamentet. Sier således men god friarens som førte atter fra dem deg var han Herre Jesus, han da mykla hyra seierne, og jøgnen blåe av til evigværende sottmalanen. The blood of the eternal covenant. Det vil si blåe var det som sottmalen ble stiftet av ui. Og i Matteus 26 og 28 leser jeg om ta Jesus kvalde 4 deia søyn. Han lukkar som lyser et her, hever en mynd av sånn her, han bidrar å drekke av vinen, og han sier, hette blå mot hins Nudja testamentis. Det vil si, Nudja testamentet ble stiftet i Jesu blåe. Det ui blåen, det ikke utan blåa. Blåe av til evigværende sottmalen. Det en evig sottmal. Han fetter omgående bursdur. Tog øya vid evigt liv, underhisten her, det heter en evig sottmale. Evig. Han tryggur, og det det som vi skal halda fast vid. Og ikke vikast fra at hvordan fast og så trygt det og okkara barda at
vi sterk i trunnet, du vet da. Ikke vakla, ikke vikast bort fra oss ned, men halte av fram at tryggva. Ikke være så sånn at vi tar tro i en 20 år, men så fattla bort og avnokta Jesus og avnokta frelsene. Nei. Det må ikke hente. Og vi sikra av djevelen vi Jesu blaue. Åpenberingen 12:11. Åpenberingen 12:11 sier han om de som kommet i jøkkenen, kommet inna, som stande her, 2 i røyn, og i kvøyden klævun. Her stande det i åpenberingen 12:11. Og tar vunnet av hånden til seg djevelen, vi blaue lamsins, og vi åre vittnesborar sunds, og tar elska og ikkje sunne loiv til deian. Tar vunnet av hånden, vi blaue lamsins, særst du, men og vi åre vittnesborar sunds. Det øysten til at vi kjennast vi her og halte av fram, det styrkjur til heldur akkurat trygg livande, at vi boa og øysa ut. Vi glede skulle til øysa av frelsunar kjeldu, stendet det i Isaiah 12. At vi glede skulle vi øysa vatten av frelsunar brunnen, av frelsunar kjeldu. Og til det her at vi øysa ut av seg kjeldu vi har ujakon, som Guds liv og Guds ande, at det livande ujakon, og vi vittna, og vi okkara vittnesbord omgant om okkur sjálv, men det om Jesu versk, hva han vil gjøre fyrir okkur. Det om hvordan staurer han og hvordan fullkommen hans frelsa og frelseversk Og det vi halda fast vi hetta at vi sikra til vi blaue lamsins og vi åre vittnesborar okkara. Ja. Lat oss færa til 4:15. 4:15. Og så 238. Her træt brøver, så kun gjør jeg til glede bådskapen, som prætika i tikkun, som til døysene hava tidsi vi, og som til standa ui. Som øysene tider frelster vi, til halda i minne hva til prætika i tikkun, utan så til det var tro til åndsjes. Til at jeg flutja i tikkun fyrst av ötlund tæ, som øysene tåg i møte, kvossu og i Kristus døye fyrir okkara synder, men legger mest til etter skriften. Og at han var griven, og at han røys opp atter 3 dagen etter skriften. Legg mest til, han døye for okkara synder etter skriften, og at han var griven, og at han røys opp atter 3 dagen etter skriften. Men legg mest til årene i vers 3, kvossu og i Kristus døye. Så vi kunne ikke bare teka det her som en gilta, altså, lukka som prætika her, og få folk gjottet her, og så det bare alt. Det her stendur kvossu i han døy, og det etter skriften, og det er altså hetta flattar saman, vi hetta knyter alla skriftene saman, det vil si at vi må tryggva alt det som Jesus gjørte, kvossu han døy og han krosset, og at han uttalte sitt blau, og at han røys opp atur, og som vi da lyser i Hebreerbraun og ærestane, at han offrar sitt blau i himmelen, og at han okkar høvesprestor, og lykka som høvespresten i Gamla testamentet gikk inn øyna from året, således Jesus gingen inn øyna for allar. Vi sunnen egna blaue, og har vunnet okken evige løsjen, og Jesu blau det som egentlig var offre. Det var det som Jesus offret. Han offret ikke selv, han så han til øysene, og parster av frelsene hans deie, hans gravlegging og opprøysen, men parster av det øysene Jesu blau. Tog knytes det inn ui her i 4:15 og til 4, kvossu i Kristus døye, det vil si at det øysene hans blau. Og det etter skriften til at det hvordan skriften sier og lyser annars at dette hendte. Det vil si at begge Gamla testamentet, evangeliene og øysene brøvene som opplevde disse ting. Det vil si at Paulus skriver det her, men så det øysene alt annet som Paulus skulle skrive. Og øysene Hebreerbrev og alt annet som kom i Guds år, som opplevde disse ting, til David
vi tryggva til ölluna, vi tekka det alt vi. Tog det såløs at hvis vi tekka saman så kunne vi si at fotla bibelska samanheng i frelsen i nummer 8, at Kristus døye for okra synder etter skriften til nummer 8. Nummer 2, at Jesus herre okkara var røst oppatur for okkara rattvisgjering. Det vil si, vi kan også si i middelen her, og at han var griven, det stender for grunn 15. Men vi tar kanskje opprørst vi her, vi sier at han røst oppatur var for okkara rattvisgjering. Romerbrev 4:25 sier at som var given opp for okkara misgjerer, men var røst atter til okkara rattvisgjering. Så han sier at opprørsten hever vi okkara rattvisgjering å gjøre, og han døye for okkara synder. Han røys ikke opp for okkara synder. Han døye for okkara synder, han røys opp for okkara rattvisgjering. Så ui hånden tar videre ui planta inn i han, og han sier, griv i hånden i døpen, så gjør det. Så skulle vi da vi hånden røyse opp, eller jøkken han, kan vi si, røyse opp, rattvis. Vi og genge oss i nødgen løyve, Romerbrevet 6 lærer oss til at vi skulle genge i nødgenløyga løyvs, og nødgenløyga løyvs, det vil si nødgen løyve, og det vil si at det gamle ferdig ved livet, et nytt løyv, et andligt løyv, vi hånden, daglige uljøsene, vi fjallet ikke okkara synder, vi ber alt framfor han, og han vaskar okken daglige, hvis noen dyrer bare blåe. Men det tredje så her, at Jesus leiskjøpt i okken, hvis noen dyrer bare blåe. Vi kan også si at nummer 8 at Kristus døy for okkara synder etter skriften, nummer 2 at han var griven, nummer 3 at han var røster oppatur for okkara rattvisgjering, og nummer 4, som vi også må takka vi, det at Jesus leiskjøpt i okken, vi søgnen dyrer bare blåe. Han leiskjøpt i okken. Det var det som var betalningen, det var det som han gikk inn vi. Men det var årsaker til at han var deier, og han ble vær uthelt av krossen, og at han røys opp, at han så kunne færa til himmels, og inn ut av aller høyligste, som Hebreabrev sier okken, vi sønne ble, ja. Så etter alt trinvust, du må sette det sånn 8, 2, 3, 4, 9, sånn her. Og Arne legger etter ut, så skøyde nummer 2 på at han var gravlagt eller griven. Men nummer 4 så til at han leiskjøpt i okken hvis han dyrer bare blåe. Det var et lise flere for Petrusbrev 8:16. Ikke leiskjøpt vi forgångselig loten som silver eller godle, men vi dyrer bare blåe Krist, som er en lampe utan lyti, utan blett. 2 ting vil jeg kalla dyrabær i Nye Testamentet. 2 ting. Jeg så ikke ånder enn 2 ting. Det vi leser det bare i 4 Petrusbrevet, det Jesus sjálvur, han okken dyrmætur, det vil si dyrabærer, og Jesu blå, det dyrabæra blå Krist, det dyrabært, precious, det vil si at det kan ikke virkelig settes av det. Det er så dyrabært, det er kjøpt okken, det er betalt for okken, det er vunnet okken av et liv, det er goldet for okkar synder, og det er Guds blå, hugsa der til, Guds egna blå, og han skulle bare offre det øyna for, så stender en avgjør sottmale for alle mennesker til alle tøyer, alle de som vil komme og trygg, og vende og be han, fyrirgjøva seg og vaska seg, og be av et liv, eller komme til trygg var han, at det var det. Alt det som det innebär, det er få av det. Men låt oss lese 4 Petrusbrev 2, 6. Eller fra 6, så vi tar sammenhenget. Hvers vegna til òsni innhild i skriftene, så legger i Sion ein hittnes støyn, utvaldan og dyrmætan. Det ordet precious. Dyrmæt det samme som dyrabærer. Og han, og tror og han, skal ikke være til skammar,
Og til vi trykker av han. Vi skulle ikke være til skammar. Det vil si at vi får at det som tryggven djever okkon. Han vil lov okkon av et liv, ta få av vidt. Tekkon tøy som tryggva han dyrmætur. Det vil si at det stender tverfyrir her i vers 6 og 6 at Jesus dyrmætur. Men tøymon som avlytner en samme støyneren som sminer vi rekka av, gjørdur til høvus hottenstøynen. Og en snavingarstøyn og en møgnbåa klett, en tøtja tøymon som snava året. Så det høyre året, man vil ikke tryggva det. Det er rekka det, spotta det, så gjør det. Det slår ikke røtter ut av mun. Vi tar at høyre avlytner, til hvert har østene vært utnenter. Men tid en utvald at, kongligt prestadømme, høylav tjau og ser egi folk. Peculiar people. Fyrir tid skulle du syna fram lovprysaner hansara som hefur kallat tikkun ut ur myrskre, inn ui sutt undrunar samal ljus. Jesus dyrmætur, vers 6 og vers 6. Og hansara blau, og i så må oppnå, og i vers 9. Men vi dyra bæra blau Kristus. Vi tar til vite at det ikke var leiskjett vi forgångslige loton, så som silver og godle, fra tikkara fafongt og etfer som var møttikken vi sier fra tikkara fedron, men vi dyra bæra blau Kristus, som en lampi utan løyti utan blett. Tog han bær utan løyti utan blett, det vil si syndafrøyer. Læt okkon leggja okkon fast i minne, kvoi hesi dyra bær, det vil si Jesus sjálfur og Jesu blau, og ongan tog leta hetta gleppa, eller vanskjetta, så mykla frelso som okkon vunnen. Leta okkon meta hetta her og goima hetta dyra barst, og ongan leta hetta gleppa, eller vanskjetta, det vil si ikkje gjøre det ans, ikkje elska det, ikkje æra det, lukka som leta det gleppa. Det må ikke henta. Nei, Hebreabrevet 2, 8-3 hever det så avværing, og i Nødja testamentet, til hebrearer som var kommet til trygg av høvespresten Jesus Krist. Henda avværing stender her, tog åtto vid at djeva test gjødlar i gater etter tog med tingene vid av hørst, for at vi ikke av nøkken sinne skulle lete teg gloppe. Vi løser her, for Peter, at tar avlytner og tar snava året. Så vi må ikke lette det gleppa. Og så tåser han året, tog at året som var tala vi ønklun, var støvfast, og først misbrot og avlytne fikk rett lott, lønaren til gjald. Hvordan skulle vi ta slepp undan, om vi vanskjetta så mykla frelso, som i fyrstane byrja jeg være tala av herranon, og vær stedfest okkun av tøymen som hørte han. Han sier, han tåser om okkun, han tåser ikke om ånder, han tåser om vid og okkun. Det vil si at vi skulle anse okkun, vi skulle være væren, og halde okkun fast til dette her, da jeg sier dette her, ta mine Jesus og hans frelse, og tog som vi da finner lot i, at vi det standa rimmar først og avvikelig. Ikke lette okkun vika borstur, og jeg har nevnt det flere for vika borstur, lette okkun lese til Kolossebrev i 8, 23. Lette okkun lukka bare lese det. Ofta lista for Kolossebrev i 8, 23. Til 204. Vi leser fra vers 22. Og lika med kjøtshansara og jøknum deia, for jeg ser at det kom fram høyleier og avlastelier og avutfinnelier og eggsjøen hansara. Til halda fram i trunne, grundfester og støvuer, og ikke være flotter borstur fra vevn gledebåskaperins. Så stod til at her vil vi ikke være flott borstur. Ikke lette okkon vika, ikke lukka som flyta okkon bort, eller lette neka yoga, eller neka, du heldt det kanskje være avskiltot, men så etter det seg inn, horoskoper, eller akkurat annet, du varst, nei, eller du hever ankra viner som du gjør plass for imsom tinkun, og andre varst avsort og ferne at blanda det samme vitun av kristen trygg, kanskje
Og Lutsindra byrja vi, men så vekser det. Nei, halt trunna røyna. Og let ikke blanda, let ikke kappast vi et her. Hebreabrev 23, let oss lese til oss nå. Hebreabrev 20, vers 23. Let okon halda fast vi jottingen av okkara trygg, utan vaklan, til at han tryggvur som fyrjotta i. Let okon halda fast vi jottingen av okkara trygg. Hette det som vi jotta, hette det som vi tryggva. A jotta som trygg, det ikke bare år, men det at så hev du trygg, og til at du jottar henne, det at du minner du av hva din trygg og det utan vaklan, utan att vikast, utan att skinkla, utan att vinkla och skinkla eller vackla då, så. Tog han trygg som fyrjotta i. Han som fyrjotta till att lova, det som han lova okon, det för han halta. Tog halta vi det ut. Oj. Trygg glädjebåskaparens. Och så läser vi till Hebreabrev 3:14 till allra sist. Hebreabrev 3:14. Tu videre gjør det lottekere i Kristi, vi halda byrjan av okra trygg, byrjan av okra treste, støv fast fram et endanon. Så du byrjan av okra treste røsten trygg, men halda det støv fast fram et endanon. Ja, men hvor skulle det vikna? Hvor skulle det ebbe ut? Hvor skulle det vikast? Guds ande bor i okkon. Vi tar Guds ord, vi kjenner han, og vi halda fast. Vi halda fast. Vi vet hva vi øya. Og han heldur okkon øsne. Det han som virkar i okkona, men vi må lete han, vi må gjeve hon løyve. Halleluja. Vers 6 øsne, 3:6. Men Kristus som sonur iver egne hus i hansara, hvers hus vid vi fasthalda treste og fagnaien av vevnene avvika fram et endanon. Vi skulle halda fasthalda treste og fagnaien av vevnene avvika fram et endanon. Halleluja. Takk Herre for disse stund. Takk for alt det som vi da ser og hørst og lyse. Og i tunn året som du året sier okkur hva du gjør for okkur. Og hvordan du døy av krossen, hvordan du vart griven og hvordan du røys opp at du, men så først du inn ut det aller høyligste vi tunn egna blaue, og det var egentlig offre øysene. Du offer var øysene til at du offrer til sjálvan og du likam. Jeg leser at øysene i Hebreabrevnen at likam har du firebygg mer, og det var det som du skulle offra, og det offret du så. Men så du gikst inn i det aller høyligste vid din egna blaue, og her vannst du okken evig løsten. Her kjøpte du okken. Og som vi løs her i Leviticus, at det blaue som du gavst om blaue til å gjøre sottar gjør oppi altaren. Og altaren i himmelen til sottmala ørskjen, kassen her vid tvarmen kerupen, her lauen inni ui kassanon, men ta blau helt ut, ta fordømer lauen ikke mer, til ein som hilde lauena, og som han sier blau her og talar okkara vegna, til å si at blau bægi her av sottmalasjen i himmelen, men til så det øysene slett av okkon. Så da vittner framme for gode feir, bægi i himmelen til aller høyligste, men til øysene av okkon, og talar om tutt liv, og om til at tutt offer gjørst okkara vegna, og vil skilda gode feir ønske til to betalt alt. Takk, Jesus. Hjelp okken halda fast. Hette mykje at frøast iver og gledast iver og fagnast iver, og vikast fra Hesun, nøy, det skal ikkje henta. Du er okken, og dyra bære til tess, og tutt blau øysene. Tutt dyra bære blau. Takk, Jesus. Amen.